Jeg ser på den hvite himmelen. Jeg ser på de gråblå skyene. Jeg ser på den blodige sol. Dette er altså verden. Dette er altså klonenes hjem. En regndråpe. Jeg ser på de høye husene. Jeg ser på de tusen vinduene. Jeg ser på det fjerne kirketårn. Det her er altså jorda. Det her er altså menneskenes hjem. De gråblå skyene samler seg. Sola ble borte. Jeg ser på velkledde herrer. Jeg ser på smilende damer. Jeg ser på de lydende hester. Hvor de gråblå skyene blir tung. Jeg ser. Jeg ser. Jeg er visst kommet på feil klode. Her er altså underlig.